Hvis du er en som enda ikke har spilt det originale Gravity Rush til PlayStation Vita, eller remasteret versjonen til PlayStation 4, vel, her kommer en liten recap. I Gravity Rush så styrte du en jente, med navn Cat, men hun var ikke som alle andre. Cat har nemlig hukommelsestap, og som ikke det var merkelig nok, så har Cat også en katt som ga henne superkrefter. Cat kan kontrollere tyngdekraften, og disse kreftene bruker henne for å beskytte den flyvende byen Hexville mot monstre med navn Nevi. Men, hva er Nevi? Hvem er Cat? Hvem er katt? Vi satt igjen med en del spørsmål da Gravity Rush var ferdig, men nå er det siste kapitlet til Cat sin historie her, med Gravity Rush 2. Og jeg kan si med en gang at hvis du er en stor fan av eneren, så kommer du til å elske toeren. Gravity Rush 2 tar sted rett etter Gravity Rush 1. Etter å ha bedratt inn i en ny Gravity Storm, så befinner Cat seg nå i den nye og flyvende byen Jirga Paralau, jeg tror det er sånn man sier det. Og det tar ikke lang tid før byen blir rammet av overnaturlige hendelser. Så ikke bare må Cat nå redde en ny by, men hun må også finne en vei hjem igjen til Hexville, og samtidig finne ut hvem hun er, hvor hun kom fra, og hvorfor katten hennes kan tydeligvis hacke tyngdekraften. For var det en ting som plagde meg veldig mye med Gravity Rush 1, så var det at spillet satt igjen med alt for mange løse tråder og historier. Men siden Gravity Rush 2 er avslutningen på Cats historie, så får vi nå endelig svar på ting. Gravity Rush 2 fokuserer nemlig mye mer på historien, mens det forrige spillet fokuserte mest på worldbuilding, så hvis du ikke har lyst til å være helt lost på hva som skjer, så må du ha spilt det forrige spillet i serien. Ifølge skaperne av spillet så er Gravity Rush 2 nesten tre ganger større enn Gravity Rush 1, både på innhold og vel størrelse. Det er et stort spill, og nå som jeg har spilt det så er jeg ikke lenger sur for at spillet ikke kom til PlayStation Vita, for jeg forstår hvorfor. Med en gang jeg fikk besøket den nye byen så kunne jeg se den utrolig store kontrasten mellom PlayStation 4 og PlayStation Vita. Det er så mye aktivitet i Gravity Rush 2, mye mer enn det jeg har sett i mange andre open world spill. Dette er også veldig med å si for kreftene til Cat, bare se på alt det som blir påvirket når jeg aktiverer kreftene hennes. Dette er så stilig! Og hvis det er en ting til som også viser forskjellen mellom Vitaen og PS4, så er det grafikken, fordi det her er et utrolig pent spill. Herregud, jeg elsker den stilen. Wallpaper! Men hva gjør du i Gravity Rush 2? Vel, akkurat det samme som du gjorde i Gravity Rush 1. Med å trykke på R1 så skrur du av tyngdekraften, men når du trykker på R1 igjen så bestemmer du hvordan den skal fungere. Bakken blir det du vil at den skal være. Men en liten advarsel, i Gravity Rush så har du fullstendig kontroll over perspektivet, fullstendig 360 grader. Så hvis du er en som blir lett kvalm av first person eller den type spill og bestemmer deg for å spille Gravity Rush, vel, da kommer du til å bli drept. Dette er det samme gameplayet som jeg ble forelsket i da det ble introdusert i 2012. Men nå er det også andre boller. I Gravity Rush 2 så kan Cat gjøre mye mer med kreftene sine, fordi nå kan hun manipulere vekta si. Hun har nå tilgang til to andre former, Lunar og Jupiter. Lunar gjør Cat mye lettere, noe som gjør henne mye mer mobil, og det gir henne mye raskere angrep. Mens Jupiter gjør Cat tyngre, så nå er hun ikke lenger like rask, men hun skader utrolig mye mer. Men det som er stilig, er at når det kommer til tyngdekraften, så er jo Cat egentlig raskere i Jupiter-formen sin, fordi hun detter jo som en stein i fritt fall, mens i Lunar så bare glider henne. Vektgameplay! Det gir deg flere måter å slåss på, og det gir deg flere måter å utforske, for her er det hemmeligheter, skatter og utfordringer som bare venter på å bli oppdaget, og da er vi plutselig inne på Gravity Rush 2 sin multiplayer. Her kan spillerne hjelpe, eller utfordre hverandre, slik at de kan tjene opp Dusty Tokens, som låser opp veldig mye stilig stuff. Hvis en spiller for eksempel finner en skatt, så kan han eller hun tjene tokens hvis de gir en annen tilfeldig spiller et hint om hvor den skatten er.
Og hvis du for eksempel får en høy score i et minigame, så kan du utfordre andre spillere for å se om de klarer å slå rekorden din. Og hvis de ikke klarer det, vel, da tjener du Dusty Tokens. Jeg tjente spesielt mange tokens på akkurat det her, fordi hvis de skulle slå meg i noen av de utfordringene som jeg sendte ut, så måtte de slå verdensrekorden. Det var en win-win-situasjon, jeg tjente mange tokens, og jeg hadde det utrolig gøy, siden det var veldig god variasjon på minigames. Men selv om Gravity Rush 2 er mye større enn Gravity Rush 1, og har mye bedre teknologi og superkrefter, så gjør spillet fortsatt utrolig mange av de samme feilene. Vi kan starte med sideoppdragene. Noen av dem er ganske bra. I et av dem så tar Cat opp jobben som avisbud og må levere avisen, mens i et annet oppdrag så er henne en gruvarbeider og hjelper andre gruvarbeidere. Men grunnen til at disse oppdragene er så gode er fordi at du må bruke kreftene på en helt annen måte, og oppdragene er ikke særlig lange heller. Men så har vi de andre sideoppdragene. Åh, nei! Jeg er visst tom på Urge. Vel, får vel bare dra til butikken da. Må finne lommeboka først. Ikke her. Ikke her. Ikke her. Der er den. Åh, men hva er det her? Dawn of the Bunny Suicides. Og den fikk jeg fra min Secret Santa, Kevin. Tusen takk, Kevin. Men hva er dette? Denne må jo leveres til biblioteket. I dag. Fader, han begynte å slå nå. Må jeg miste lommeboka. Nei, dette er den. Nei, den er jo tom. For hvem bruker kort liksom? Da. Nå, hvis jeg var en anmelder som trekte penger. Hello, Rune. Du, kan jeg anmelde... Near Automata... Nei, shit, det er jo mars. Kan jeg anmelde for... Nei, det er jo for bra. Kan jeg anmelde... Flesteparten av sideoppdragene tar nesten aldri slutt. Noen av dem er til og med like lange som hovedoppdragene. Hvis du er glad i escort missions, eller, jeg vet ikke, ikke glad i å bruke kreftene dine, vel, da har Gravity Rush 2 noen sideoppdrag til deg, altså. Og la meg ikke engang starte med de der stealth-oppdragene. Gravity Rush 2 sin stealth suger. Enten så kan ikke vaktene se deg med mindre du er så nærme at du kan slå dem, eller så kan de se deg fra space. Men hva får du når du er ferdig med disse til tiders dødslange oppdragene? Vel, jeg er ikke helt sikker. Veldig sjeldent så gikk jeg opp i level, eller så fikk jeg stilige kostymer. Men mesteparten av gangene så fikk jeg gjenstander som bare ikke var verdt bryet. Men til slutt så har vi historien, som egentlig er sånn tre forskjellige historier. Og problemet jeg hadde med dem var at når jeg var ferdig med spillet, så var det bare en av de tre historiene som virkelig føltes relevant til Gravity Rush sitt plot, mens de to andre føltes ut som filler. Det kan godt hende at du ikke har noe problem med det her, siden du får tre gode historier som det er gøy å spille gjennom, men jeg kunne bare ønske at de hadde flere, ja, koblinger til hverandre. Og uten å spoile så kan jeg si at jeg forventet litt mer av slutten, men utenom det så synes jeg Gravity Rush 2 gjør en god jobb med å avslutte Cat sin historie. Det å avslutte Cat sin historie på PlayStation 4 var uten tvil det riktige valget. Gravity Rush 2 er et mye større spill enn forgjengeren, og det introduserer nye open world og gameplay-elementer som bare ikke hadde vært mulig på Vita. Du kommer ikke nærmere et perfekt kontrollsystem. Serien har fortsatt noen ganske store problemer med sideoppdragene, og jeg kunne ønske at det var flere deler av Gravity Rush 2 sin historie som var relevant til det plottet som vi ble introdusert til i Gravity Rush 1. Men selv om ikke alt var top notch, så koste jeg meg utrolig mye med spillet, og derfor så får Gravity Rush 2 en 7 av 10. Men vet du hvem som også er top notch? Vår Patreon-backer, Ole Christian Gravity King Rudstaden. Tusen takk!